Hva skjer, folkens? Jeg heter Lucien, og det er ikke du som følger med nå. I dag så satt jeg og tenkte, jeg har ikke lagt ut en video på en uke, tror jeg. Så da tenkte jeg, la meg prøve å lage en drillbeat. Hvis dere ikke vet hva en drillbeat er, så kan jeg sikkert sette på noen sånn type drillbeat. Og så skal jeg da prøve å lage det. Jeg er ikke den beste på å lage musikk. Jeg er selve instrumental og sånt. Men jeg skal prøve i dag. For dere. Ok? Jeg lagde jo Ung og Dum instrumentalen, så den er ikke like avansert, men det funker, ikke sant? Så jeg må finne et sted å legge denne mikken, så kan jeg bare starte. Ok, så hvis dere vil følge med på hva jeg gjør, så bare sier jeg hva jeg driver med. Ok, så første ting jeg gjør da er å bruke for eksempel, akkurat nå bruker jeg, hva heter det? Bandlab, det er gratis. Så kan bruke det. Og så er det også veldig lett å bruke, så vi kan bare ta det. Så det som er typisk med drill beats, det starter i hvert fall med en enten sånn melodi, bare melodien, så kommer hi-hatten, bare noe sånt, ja. Så jeg tenker vi lager en add track, så går vi på instrument, så kan vi ta piano, eller nei, vi tar ikke piano. Vi tar string. Så da tenker jeg vi kan ha bare to akkorder som går hele sangen liksom. Jeg skal ikke lage en hel en, jeg bare lager en kort. En chilleren liksom. Så vi kan ta den, og så kan vi filtre den eller noe sånt etterpå. Så la oss finne ut hva som kan være bra. La oss høre på den. Ok, nå som vi har det, så tenker jeg vi tar lyden litt ned, sånn at det blir bare en sånn bakgrunnsmelodi. Sånn. Og så adder vi en ny track. Og nå skal vi ha trommene. Jeg bruker nå 606, eller ja, kit, drum pad. Føler dere den, eller? Og sånn her blir det med paden. Hey. Det hadde vært litt heftig med en sånn heftig bass. Ok, neste ting jeg tenker vi kan ha er 808. Ja, nå ingen blir seg egentlig. Men den, det er det der du får kicken liksom. Ok, så nå trenger vi å ha med en klapp. Jeg visste ikke det med en kamera plutselig skrudd seg opp, men håper dere fikk det med det meste. Takk for at dere så på den videoen. Slutten av videoen så kommer da biten, ikke sant? Så gjerne kommenter, like, og hvis dere vil ha flere sånne videoer, bare en annen type sjanger. Sjanger? Er drill en sjanger? Jeg vet ikke. En type musikk.
hit me up, så kan jeg prøve, ikke sant? Fordi jeg prøver, ikke sant? Så, hvorfor sier jeg mye, ikke sant? Men takk for at du så på denne videoen. Gjerne kommenter, like, abonner. Og som alltid, yalla boys. Thank you.